Ja, litt om brøk til smalltall og prosent. En brøk kan gjøres om til et desimaltall, så hvis vi har brøken 2 femtedeler, så kan den skrives som et desimaltall. Og kan jo dele tallene i en brøk på hverandre, og det er jo enklest hvis du bruker en kalkulator, sånn som jeg gjør her nå. 2 delt på 5 er lik 0,4, så brøken 2 femtedeler står da for 0,4. Man kan gjøre akkurat likedan med andre brøker, for eksempel en halv, den er jo kjent. En halv skal jo da bli 0,5. Vi må sjekke om det stemmer. 1 delt på 2 er lik 0,5. 3 nideler, hvor mye er det? 3 delt på 9 0,333333. Og vi skrur bare da avrundet her, er tilnærmet lik 0,33. Og andre brøker, ja, vi kan jo ta 5 sjudeler. Og 5 sjudeler er da 1 tilnærmet lik 0,71. Så en brøk kan gjøres om til et desimaltall. Det enkleste verktøyet for å gjøre om der, det er jo å bruke en kalkulator. På prøver så får du ikke lov å bruke kalkulator vanligvis på del 1. Så da kan det kanskje være vanskeligere å finne ut hva de brøkene står for. Hvis vi skal gjøre om en brøk til prosent, så er jo det omtrent samme metoden, fordi 0,4 blir da 40%. Man går fra desimaltall til prosent ved å bare gange med 100. Så her har vi da 40%, mens 0,5 gange med 100 er da 50%. Altså du flytter jo egentlig bare komma i to plasser mot høyre, og så finner du ut hvor mange prosent det er. Så brøk henger da sammen med desimaltall og prosent. De to første brøkene her, de blir til et helt fast prosenttall og et helt fast desimaltall, mens de andre, de blir til desimaltall som er lang, uendelig lang. Og da får man en prosent som også har uendelig mange desimaler. Hvis vi ikke hadde hatt kalkulator og skulle gjøre om her, så måtte vi ha tatt 2 og delt det på 5. Så jeg kan jo sette opp 2 delt på 5 her, og regne det ut. Da må vi kunne gangetabellen for å kunne dele. Og hvis du ikke kan 5 ganger, så skriver du opp 5 ganger ved siden av her. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Så har du da hele 5 ganger, og så kan du skrive ved siden av hva slags tall du må gange med for å få de forskjellige tallene igjen her. 8, 9 og 10. Og når du deler
et tall på et annet, så ser du først på det første tallet. Er det større enn det tallet du skal dele på? Er 2 større enn 5? Nei, det er det ikke. Det vil si at vi må gå lenger bakover, så vi får 20. Men husk på at her kommer komma inn. Altså, på den første her så blir det jo egentlig 0. Så flytter vi ned 0 fra himmelen, som noen sier. Da kommer komma inn, og så får vi tallet 20. 20 kan deles på 5, det finnes i 5 gangen. Og det er 5 ganger 4. Så 4 ganger 5 da, det blir 20. Og da er vi ferdig med det her. Og sånn kan du gjøre om en brøk til desimaltall. Vi kan ta den 3 nideler også. 3 nideler. 3 delt på 9 er lik. Så får vi 0 først. Løtter ned 3. Husk på at her er komma. Og 30. 0 komma. Så kan vi jo skrive opp 9 gangen her fort. 9, 18, 27, 36, 45, 44, 63, 72, 81 og 90. Ok, 30. Det finnes et tall som er litt mindre enn 30 i 9 gangen, og det er 27, og det er 9 ganger 3. 3 ganger 9 blir 27. Trekker du fra her, 30 minus 27 blir 3. Du flytter ned et tall fra himmelen igjen. Da får vi 27, 3, 3, 30, 27, 3, og så videre. Så det her fortsetter i det uendelige. Som vi da runder av. Vi runder da det her av til 0,33. Eller 0,333 eller 0,333. Det bestemmer du selv. Men altså bare ved å dele telleren på nevneren, så finner vi ut hva slags desimaltall vi har. Så vi skal gå fra brøk til desimaltall. Da deler vi teller på nevner. Vi skal gå fra desimaltall til prosent. Det vi gjør da, det er bare ganger med 100. Og så setter vi prosent bak. Så hvis vi har desimaltallet 0,454545, skal gå til prosent, så er det bare å ta det her tallet og gange det med 100. Da får vi 45,45%. Avrunda det. Så det er da hvordan du kan gå mellom, hvis du starter med en brøk eller et desimaltall og går til prosent eller til desimaltall. Hva hvis du må gå andre veien? Hvis du har desimaltallet. Så vi kan gå fra desimaltall til brøk. Så utnytter vi at vi har noe som kalles for titallsystemet. Så hvis vi har da desimaltallet 0,45, det var helt tilfeldig valgt, så husker vi at første tallet her, det er jo ene da. Så kommer komma, så er det 10 deler. Og så kommer 100 deler. Hvis jeg skal gjøre det her da om til en brøk veldig fort, så kan jeg skrive 45. Og så sette opp et ettall. Og så teller jeg hvor mange tall som er bak komma, og det er 2.
Så 0,45 er det samme som 45 hundredeler. Og hvis jeg skriver opp et annet desimaltall, skal jeg gjøre det om til en brøk, så er metoden akkurat den samme. Her har vi enere, tideler, hundredeler, tusendeler og titusendeler. Så nevneren her, den blir jo 10.000, mens telleren blir alle tallene bakom. 23.57, noe sånt her. De brøkene her er da brøkene med 10, 100, 1000, 10.000 og så videre som nevner. Og mange ganger så går det an å forkorte de brøkene, for eksempel den her. Så hvis du da starter med et desimaltall som, og går over til å få en sånn 10, 100, 1000, 10.000 brøk, så kan du faktorisere teller og nevner etterpå, og så forkorte. Og det kan vi gjøre med det her tallet, 45. 45 faktoriseres sånn som jeg viste tidligere. Det kan ikke deles på 2. Det kan deles på 3, og da får vi 15. Og 15 kan også deles på 3, og da får vi 5. Og det kan da deles på 5, og så får vi 1. Dette er da faktorene i 45. Og så kan vi likedan finne faktorene i 100. 100 kan deles på 2. Får vi 50. Og det kan også deles på 2, og da får vi 25. Det kan kun deles på 5, og da får vi 5, som kan deles på 5, så får vi 1. Og det her er da faktorene i 100. Så denne brøken som vi har her oppe, 45 hundredeler, den kan vi skrive om til produkter av de faktorene. 3 ganger 3 ganger 5, delt på 2 ganger 2 ganger 5 ganger 5, og så kan vi forkorte femmer mot hverandre. Det vi står igjen med da, det er da på telleren, 3 ganger 3, det blir 9. 2 ganger 2 blir 4, ganger 5 blir 20. Vi har da 9 20-deler. Og så kan man da sjekke, hvis man har anledning til det, her på en kalkulator, at det stemmer. Hvis vi tar bort det som står her nå, og så sjekker vi at 9 delt på 20, blir 0,45. 9 delt på 20 er lik, så får vi 0,45. Så et hvilket som helst desimaltall med et endelig antall desimaler kan gjøres om til en brøk der man har et ettall med et visst antall nuller bak i den brøken. Og hvis det går an, så kan man da faktorisere teller og nevner og forkorte på denne måten her. Så desimaltall til brøk, det går helt fint an. Nå ble det veldig mye teori her, og litt lite plass til oppgaver, men jeg skriver dem opp her. Og enerne gjør om til desimaltall og prosent. Nå tar vi tre oppgaver der. 3 sjudeler. B. 4 elvedeler. Og C. 2 nideler. Nei, ikke nideler. Vi tar heller 2 femdeler. Nei, det hadde vi helt i starten, så vi kan ikke bruke den. Da tar vi 2 åttedeler. Oppgave 2. Da skal vi gå fra desimaltall til brøk. Gjør om til brøk. Da skriver de her desimaltallene. A 0,38. B 0,255 og C 0,125.
Det da oppgaven, så får du prøve å gjøre dem selv først, så kan jeg vise løsningen etterpå. Ok.